Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 16 og karrieremodus med Bayer 04 eller Bayer Leverkusen. I forrige episode så vant vi 2-1 mot... la meg bare sjekke. Mot... Kjølen, vet du. Så det ga oss 3 poeng på tabellen. Kan vi se den her? Jeg har bare lyst til å se Bundesliga-tabellen veldig kjapt. Så Bayern ligger på topp med 30 poeng. Vi kommer på en solid andreplass med 29 poeng. Og på tredjeplass kommer Wolfsburg med 27 poeng. Så vi ligger rett under Bayern. Og 2 poeng over Wolfsburg som ligger på tredje. Så jeg tror vi kan få, få til en førsteplass kanskje til og med. Men i dag så skal vi spille en kamp med det kolumbiske laget. Og jeg tenker å bytte ut Castillo med Izquierdo i dag og se hvordan det tar seg ut. Så setter vi Bakka ned på reservene. For jeg er ikke en stor fan av Bakka. Hvis vi ser her, han har 2 stjerner, svakfot og finter. Det er jeg ikke fan av i det hele tatt. En spiss må i hvert fall ha 3 i mine øyne. Så laget vårt ser sånn som dette ut, og vi lagrer endringene. Og i dag så tror jeg det var Peru vi skulle spille mot. Yes, de har et par gode spillere. Men jeg tror vi skal kunne klare å slå dem, fordi det kolumbiske laget har vist at det er sterkt og kan gjøre jobben veldig lett før. Så forhåpentligvis så kan de gjøre jobben for oss i dag også. Og hjelpe oss med å vinne denne kampen. Så da setter vi i gang og ser hvordan det går. Oi, oi, oi! James Rodriguez. James Rodriguez. Han smeller den inn. Jeg kommer der, tar en fin... kan ikke kalle det en rullett. Aner ikke hva den skillen der heter. Det er en type rullett. Som jeg er veldig glad i å bruke. Og han limer den forbi keeper ned i lengste hjørne. Fantastisk mål. Og han setter sitt andre mål. Bare minutter senere får han en nydelig pasning fra Freddy Guarin. Inn i boksen. Smeller den med venstre benet. Rett i mål. Fantastisk, James Rodriguez. Han nærmer seg hat-tricken nå. Og der sitter det et mål for Jackson Martinez også. I det 45. minutt så smeller det. Der var det 3-0 til oss. To mål av James Rodriguez og ett av Jackson Martinez. Ganske likt mål som James sitt, faktisk. Men i hvert fall, der er første omgang ferdig. Og det er faktisk en ganske interessant første omgang. Ulikt fra de siste kampene vi har spilt, men nå leder jo faktisk 3-0. Colombia-laget er helt utrolig sterkt. Jeg vet ikke om vi kommer til å gjøre noen endringer. Jackson Martinez, Cuadrado og Rodriguez er helt fantastiske. Kommer til å spille. Guarin, Zapata vet jeg har vært fantastisk. Jeg har ikke sett for mye til Zuniga. Izquierdo har faktisk gjort en ganske så grei jobb. Arias også. Og Spina har hatt en fantastisk redning. Vi kan kanskje gi noen... Nei, vet du hva? Jeg tenker at vi setter det på... vi prøver å holde ballbesittelsen som en taktikk. Og så kjører vi på med andre omgang. Og den headeren går inn av Murillo av alle. Kommer på første stolpe. Nikker den til motsatt stolpe. Fantastisk. Nydelig mål. Keeperen hadde ikke sjans på den der. Og der var vi 4-0 oppe i det 72. minutt. Og har med seg gjennom, og den går rett i stolpen. Men returen går rett på utsida. Er det mulig? Det var fantastisk nærmet at James skulle få hat-tricken sin der.
Men hvem i all verden er det som prøver å ta returen der? For en elendig forsøk, det er Jackson Martinez. Som gjør et forferdelig forsøk på å få den inn i nettet på returen. Men. Ok, kampen er over, og vi vant 4-0. Med en fantastisk sjanse på slutten av kampen, som dessverre James Rodriguez trapp stanga på, og Jackson Martinez gjorde et elendig forsøk på å få den inn. Men uansett, vi vant, og det gir oss noen viktige poeng i landslagstabellen, vil jeg tro. Poeng, vi har 9 poeng. Vunnet alle 3 spillene våre. Skårt 11 mål, stemmer det? Jeg aner ikke. Jeg tror vi har skårt 11 mål, sluppet inn 1 mål i de 3 kampene. Wow. Så vi leder ganske så bra. Og jeg tror vi skal kunne komme oss ganske så greit ut av den her. Vi kan simulere frem til Ecuador-kampen, men vi skal ikke simulere den eller spille den, så jeg sparer den til neste episode. Men det jeg tenker at vi skal se på i dag er Junior Stab. Ja. Jeg må se på litt hvor mye penger vi har. Skal vi se, økonomi. Ja, vi har en god del. Jeg vet ikke hvor mye vi trenger i lønn. Omtrent så mye. 5,5 mil. For jeg har lyst til å ansette en speider til junior speiding. Ja, 5,5 mil står det i budsjettet vårt der. Jeg tenker at vi går for han Jürgen Dorov. Ja, jeg tror nok det. For han er ikke det så alt for dårlig. Så vi setter opp et speidernettverk for han. Og jeg har hatt veldig positive resultater av å ha speidernettverk i Brasil. Skal vi se. Vi setter opp i... ja... Defensiv, angriper, keeper. Jeg tenker det at vi kommer til å trenge en ving. Så vi setter opp det speidernettverket her. Sånn. Vi kan prøve... han der er ganske så billig. Han har 2 stjerner, 2 stjerner. Jeg har lyst til å sette opp en til, men jeg vet ikke helt hvilket land vi skal sette opp i da. Ok, vi ansetter han. Ok. Vi har jo for eksempel Argentina. Argentina, Spania. Norge kanskje. Tyskland, jeg vet ikke om Tyskland har så veldig mange unge talenter. Jeg tenker at vi går for veldig søramerikanske. For de har som regel veldig gode unge talenter. Ja, skal vi se. Og da kan vi jo lete etter en defensivt orientert spiller, tenker jeg. Ok. Så da har vi altså 2 junior-speidernettverk, og de vil da komme med månedlige rapporter om de har funnet noen gode unge talenter som kan være verdt å signere. Så ja, jeg gleder meg til å se på dem. Mistet en god del penger nå, men det må vi nesten tåle. Så ja, da tror jeg egentlig ikke vi har noe mer å gjøre. De episodene her blir ganske korte, og jeg beklager for det, men jeg aner ikke hva mer jeg kan gjøre. Jeg skal jo begynne å simulere noen kamper og sånn. I tillegg til den kampen jeg spiller. Men jeg har lyst til å spille den kampen her, men da føler jeg at episoden blir litt for lang igjen. Så da venter vi med den kampen her til neste episode.
Så ja, og så som alltid, kommenter om det noen av de spillerne som jeg enten har på innbytter eller reservebenken som veldig gode og kan bytte ut noen av de jeg har på banen. Kanskje en midtbanespiller, som for eksempel Quintero eller Cardona. Kan noen kommentere om de noe gode? Jeg vet at Quintero ganske så god for å bytte ut for eksempel Sanchez, for jeg ikke en veldig stor fan av Sanchez. Men dere bestemmer i kommentarfeltet, så det bare å skrive det dere vil. Men da tenker jeg at jeg avslutter denne episoden her. Så får du huske å legge en like på videoen hvis du likte videoen. Kommentere hvem spillere i Colombia-laget som gode, og ja, alt mulig rart. Så abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det fra før, og det setter jeg et ekstremt stor pris på. Så prekkes vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you.